Ja, velkommen til Versushow. Jeg har gjort noen utvidelser her på de siste funksjonene jeg lagde, med også lage normale for punktet. Da. Så her har dialogboksen her blitt litt utvidet med faktorer for både left og right, eller venstre og høyre. Da. Og man kan aktivere for det. For bare left og right, eller begge. Da. Men til denne demoen så bruker vi bare left og de to øverste faktorene. Vi kan sette de til for eksempel 0,4. Prøv det. Og nå har jeg lagt inn en dybdefunksjon, altså sånn at spiralen kan gå ut i dybden. Da. Og her setter man en verdi mellom 0 og 1. Da. Vi kan sette 0,08 for eksempel. Og klikk Enable. Og vi trenger å sette ut, må ha 2 punkter å starte med. Hvor stor avstand man bruker mellom de punktene, det får en ganske stor betydning for hvor stor den her blir. Hvis man bruker en liten avstand mellom punktene, så får man tilsvarende mindre. Da. Så vi kan sette ut et par punkter som ikke er så alt for langt ifra hverandre da, til denne testen her. For eksempel sånn. Og nå har jeg lagt også en sånn at man kan krysse for autoselect last 2 points. Så blir de 2 siste punktene automatisk valgt da, hvis man ikke har valgt noen andre da, manuelt. Og vi kan jobbe nå i dette nederste vinduet til venstre, så det såkalte toppvinduet. Man ser gjenstanden ifra toppen. Da. Og da huker vi opp for alternate og move selection og create face, og så angir vi bare et navn på disse facene vi skal lage. Disse navnene på facene de bestemmer også teksturer, så hvis man ønsker å ha forskjellig tekstur på de forskjellige overflatene her, så kan man da bare angi forskjellige navn på disse her. Så kan man sette forskjellige teksturer på dem. Men nå så bruker vi bare samme navnet på alle sammen. Så i denne testen her så. Og da kan vi bare klikke go. Og bare klikke gjentatte ganger på go. Så får vi danne et nytt triangel på hver gang vi klikker. Og vi ser nå hvordan den bygges da opp. Og den får også nå en dybde, denne spiralen her. Også. Og for å finne den avstanden mellom hver runde her, så tror jeg faktisk bare også måle distansen på de 2 siste punktene. Og de 2 siste punktene de blir jo forflyttet etter hvert som man bygger opp spiralen. Så det blir større og større avstand mellom de punktene der. Og den depth-faktoren den blir brukt til å multiplisere den distansen mellom de 2 punktene der. Og den distansen blir da lagt til den dybden som de punktene har da, fra før. Så dermed så får man en sånn fin oppbygning av den. Så
hvis man nå bare klikker gjentatte ganger på Go her nå, så og vi må zoome ut litt her for å se hele. Så hvis man bare klikker Go her, så ser man at det får en ganske sånn jevn økning av avstanden mellom hver runde her. Så det var en ganske ålreit måte å gjøre det på. Bare måle distansen mellom de punktene der. Så hvis du nå maksimerer denne her vinduet her, så ser det litt bedre. Og vi kan også legge en tykkelse på disse trianglene her, eller disse overplatene her. Vi kan selekte all face og klikke extrude. Vi kan prøve med 10 der. Så fikk vi en dybde da, på disse her. Eller en tykkelse da. Så nå hadde det jo vært veldig morsomt å ha en 3D-printer og så printa ut det her. Men det er kanskje litt tidlig med 3D-printere. De blir sikkert utviklet enormt etter hvert. Det blir bedre og billigere. Så men det var jo litt artig å lage en sånn funksjon. Og det aller artigste det var jo at det var jo ikke mine tanker å lage en sånn funksjon. Det liksom bare ble som et resultat av et eksperiment. Så programmering, det er ganske spennende. Men nå kan vi prøve også å sette en annen verdi her. Vi kan for eksempel øke de faktorene her. Sette 0,6. 0,6. Ja. Sånn. Og sette ut 2 nye punkt. Da blir den kanskje litt større diameter her. Hver runde kommer liksom for en større diameter enn den forrige. Eller sånn, ja. Så de kommer liksom på utsida av hverandre hele tiden. Sånn. Så man kan forme den ganske som man vil da. Og vi kan prøve med en annen avstand på depth her. For eksempel ta den enda tettere kanskje. Ta den bare 0,05 eller 0,03. Sett ut 2 nye punkt. Og da
ja, da kommer de tett der. Vi kunne jo ha Den ble kanskje litt stor diameter der, så vi kan ta en ny en med litt mindre faktor. 0,45 kanskje. Og vi kan også prøve å sette punktene enda tettere. Ja, vi kan gå enda mer ned på den faktoren. Det er 0,35 kanskje. Hvis du nå ser i maksimisvinduet her nå, så ser det mye bedre her. Og vi kan select all face og extrude det her også. Sånn. Og vi kan også bruke, siden vi har lagt det her i toppvinduet, så kan vi også bruke Walkman for å gå. Og da kan vi jo faktisk gå opp denne spiralen. Sånn. Bare press litt på kontroll for å vippe kameraet bakover, eller press shift for å vippe kameraet forover. Og når vi presser opp pilen på tastaturet, så går vi forover og svinger med venstre og høyre pil. Og går bakover med ned pilen. Der kan vi også gå ned spiralen her sånn. Ja. Men hva man skal bruke dette her til, det vet du ikke helt enda, men det kan kanskje bli anvendelig til noe etter hvert. Så det var vel det hadde å vise da. Ok, thank you for watching.